folkens. Jeg var til å riste løs, så bli med å danse litt. Skal vi danse liggende, eller skal vi danse stående? Skal vi holde greia gående hele natta lang? Skal vi danse vannrett, eller skal vi danse loddrett? For meg så er det et vett, vi gjør det natta lang. Er dere klare? Så klapp i hella, trampe bela, rull med hofta, så rister du på lille. Så imponert. Så klapp i henda, trampe bena, rull med hofta, så rister du på dine. Så klapp i henda, trampe bena, rull med hofta, så rister du på dine. Nydelig jobba! Nydelig jobba!